Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Minecraft Survival. Jeg har da jobbet litt grann med uteområdet her på basen, og jeg har gravd ut en god del mer enn sist gang. Enda et layer opp. Det skal enda høyere opp her. Men nå er jeg egentlig litt... jeg tenker sånn at vi jobber ikke med huset eller basen vår akkurat denne episoden her. Så jeg tenkte noe morsomt. Jeg har gravd ut det her. Jeg har utrolig mye cobblestone. Inkludert noe andesite og noen andre ting. Og noe dirt og sånn. Men jeg tenkte... Her sånn kommer hovedinngangen til området vårt til å være. Og jeg har lagt ut noen sånne plattformer her, eller layout til plattformer. Jeg hadde ikke mer cobble her, som dere ser. Men dette skal være, jeg søkte rundt, og jeg fant noen statuer som så sinnssykt kule ut, og de hadde vært kult å ha her. Sånn at når folk kommer og ser de svære statuene, så går du liksom mellom disse statuene, og så må vi ordne litt her, og så er det liksom inngangspartiet til vår lille hideout her inne. Der skal jo det velvdøra være etter hvert. Nå her er den ene. Ja, men Easy. Nei, men da tror jeg vi ser... vi kan se litt også før vi starter med det her. Dette er det jeg tenker at vi gjør denne episoden her. Begynner på det. Så har jeg... Her har jeg laget en liten bekk-aktig ting. Det var et fossefall her. Jeg har cleanet opp. Jeg har plassert dirt over hele så det skal komme gress. Sånn at det er gress, og så liksom har du veggene. Og så her har jeg gjort klart litt og fikset litt. Sånn at liksom det blir et vannområde her med en bekk som går ned langs her. Og avslutter å inn liksom igjen. Liksom hule inn der. Så har jeg cleanet opp litt med lavaen her, gjort det til å se som lavaen kommer ned her, med stein rundt. Så det ser ut som om jeg liksom har laget stein, og den har vært der lenge. Jeg vil ikke kvitte meg med den, så jeg synes vi holder det så naturlig som overhodet mulig her. Pluss at vi jobber med litt design og litt detaljer etter hvert. Og jeg la opp gress hele veien opp hit, sånn at vi skal forbi... Oi, shit, det var ikke meningen. Sånn at vi skal begynne å få gress inn hit. Siden da har vi utgangspunktet for ideen min, nemlig å få utsiden på innsiden. Det er egentlig det som har skjedd off-camera, men vet du hva? Da tror jeg vi går rett på denne byggingen av disse statuene. Ok, så vi trenger litt stairs. Da lager vi bare dritmye av det. Sånn har vi... Oi, da har vi 64. Men vi kan jo bare alltid ta to stacks med stairs. Jeg vet vi trenger stairs. Men så trenger vi også wood. Og egentlig dark wood. Det tror jeg hadde sett kulest ut. Så vi tar litt av det. Sånn. Nå har vi litt dark wood. Vi plasserer en ny sapling her. Mer wood. Vi skal ha mer wood overalt. Vi har stairs. Vi har vanlig cobblestone. Og nå trenger vi mer wood. Dette er jo en ting da, som jeg vet at vi trenger. Vi trenger stairs i wood også. Der. Nå har vi 12. Vi trenger mer. Og så kommer det en zombie til, gjør det ikke det? Jo. Må plassere litt flere torches her borte. Vi har ikke noe bein da, tilfelligvis. Kunne vi bone meal av noe? Det ser veldig lite. Det ser ikke lovende ut. Vet du hva, la oss gå og ta og sjekke om noen av kompisene våre har noe. Så låner vi litt, så får vi veldig gi tilbake. Det er gode innsikter i dette tyveriet. Nå får dere se også hvor disse bor. La oss ta en tur innom Mitch the Captain først. Se hva han har å tilby oss. Så vidt jeg vet nå, så er han vel AFK. Hvor er det han har stashet sitt? La oss bare gå innom her. Han har bein der. Disse 7 beina. Det er alt jeg vil ha.
21, det funker i massevis. Tusen takk, Mitch. Dette var til gode innsikter. Jeg er ingen scumbag. Jeg vil levere tilbake de 20 beina om du så ønsker. Så, da er vi på vei tilbake igjen. Oi, hører du gast? Ops. Ikke skit, please. Nei. La meg være. Ikke skit her, vær så snill. Da ødelegger du meg. Den gjorde det litt. Åh, nei da. Gud. Stakkars Mitch. Han må fikse det der. Jeg vurderer å gå og fikse det selv, siden det var jo litt dritt da. Så tar vi inn disse minecarts her. Så sender vi den over. Hvordan? I svart. Svarte. Kom igjen da. Der ja. Der. Og så må vi hoppe av på midt på her. Ok. Tunnel Express. Sånn. Det funket fett. Og så går den videre til Truls. Og så sender noen den tilbake. Da er vi på vei tilbake. Ok. Da er vi tilbake her. Ok. Da har vi litt her. Så trenger vi enda et tre. Sånn, da har vi tre trær her. Da burde det holde. Da tror jeg vi starter med å... nå har vi endelig fått det vi trengte her, tror jeg. Jeg tror dette er nok til å lage de to statene. De er ikke sånn kjempegigantiske, men de er store nok. Og det er det viktigste. Nå skal jeg legge ut den plattformen her. Jeg lurer på om vi ikke skal flytte den ene litt tilbake, så det blir litt skrått perspektiv på det. Ja, det skal være 7 i bredden og 9 i lengden. Så vi kan jo gå et par bak her, tror jeg da. Vi gjør det. Ta med den. Ok, så nå er det... Jeg tror vi starter med beina. Ok, sånn. Da har vi bena som begynner å gå oppover. Vi har plassert det feil. Så da må vi fikse det. Da er vi tilbake. Da har jeg plassert bena sånn som det skal... Skalle. Sånn som det skal. Og så var det 3 blokker med vanlig wood over her. Og nå skal vi gjøre belte. Og det var derfor jeg tok en annen type wood til akkurat det. Ok, forhåpentligvis kan jeg dette uten at nå... Så... Det vi skal gjøre her er... 1, 2, 3, med en liten fin stair under, sånn som det. Deretter er det 1, 2, 3. Det samme her. 1, 2, 3. Og der joiner Truls gamet, ja. 1, 2, 3. Og sånn igjen. Og 2, 3. Og så er det 1, 2. Så trenger vi half slabs. De er der. De trenger vi nå, akkurat nå. 1, 2, 3. Og så en stair. Nei. Jo, eller vi kan gjøre sånn her, da går det lettere. Så, nei. Feil der. Og så er det til slutt den. Der. Nå er det komplett. Jeg tror vi skal... Jeg lager den andre off kamera, siden dette tok litt tid. Så der er den. La oss se en liten perspektiv fra denne siden.
Så det kommer til å være to sånne Guardians. Oi, se der, jeg tror... Jeg liker hva du driver med her. Hva er du har funnet på noen sånne? Jeg har funnet en sånn perfekt tutorial på YouTube. Aha. Du den dirtblocken her, da? Åh, jeg savnet den. Åh, se her er stairs, så. Jeg fant den i portalen, men det var sånn halvhjem. Det ser jo sykt avsnitt. Ja, det skal være mine Guardians. De passer på meg dag, natt, livet ut. Aha. Mens det regner. Mens det regner. Det er veldig typisk, føler jeg. Spyrene kommer og tar deg i senga. Ja, så har disse to spyd og skjold, de vil stikke creeperen inn. Ja, det ser bra ut det her. Det gjør det, altså. Jeg skulle bare til å velkomme deg som nabo. Ja, takk du. Det... Jeg har en kylling for å bekrefte vårt vennskap. Bekrefte vårt vennskap, tusen takk. Bare beklager at magen min romler sånn. Det bare bråker noe helt insane i bakgrunnen her. Ja, jeg har noe til deg. På okay. Vårt vennskap. Ok. Det er et ben. Åja, ben av vennskapsbenet. Det er et Mathias sine ben. Beklager magen min, altså. Ok, så beklager. Ja. Nei, vi er ikke ferdig. Nei. Her går du unna. Ok, ja, okay. Der. Nei, det er ikke over. Nei, nå fortsetter det. Nei. Har du fått innebygd do? Ja, det går nesten. Det går, oi. Nå råder det seg ned. Ok. Så, da kan vi trekke pusten. Jeg var på vei til å avslutte denne episoden her, siden jeg føler at det her tok meg 1000 år å lage det her, så dette gjør jeg resten off-camera med den andre. Jeg skal avslutte denne, starte den igjen. Du får hilse dine valdere, eller hva du kaller dem. Ja, vel, tusen takk for at dere så på. Like, kommenter og abonner, du vet det vanlige. Ha det bra. Der er Truls. Se, jeg er med Truls. Han er 11 000 abonnenter. Det er Truls.